Goddag folkens, her Abdur på Hviler. Så rett borte der ser jeg, det sånn bokstavvann. Og så på høyre siden opp, det glimt av Osternvann. Og så beveger jeg til venstre. Oi, oi. Og så der. Der. Og så der. Der Oslofjord. Se der, ja. Nydelig. Wow. Wow, wow, wow. Åh, det så veldig god utsikt herifra. Hviler mot over Oslofjord. Se der, ja. Oi, oi, oi. Nydelig. Og så se der, ja, bak. Det Osternvann, og så der det jeg tror det kolsastoppene. Åh, nydelig. Nydelig.